Du ser på Hockey Snakkes på RRTV. Snakkes med RR-sporten. Bordet er dekket, og isen er lagt. Velkommen til en ny sesong av Hockeysnakkes, og velkommen til vår ekspert Glenn Aasland. Nå begynner alvoret. Det er 23 grader på utsiden. Det er snakk om hockey i shorts nærmest, dette, men Champions League, hva kan vi forvente oss her? Nå blir det litt tøffere i år. I fjor så var vel Oilers litt underdogs. De visste ikke, motstanderen visste ikke helt hva de møtte. I år tror jeg har gjort mer hjemmelekser og fått erfart i, så det blir en tøffere periode Oilers går inn i nå. Men oddsen er jo imot Oilers. Det er ekstremt god motstand denne gangen også. Ja, nå møter de fryktelig bra motstand. De møtte jo en del av disse lagene her i fjor, sånn at det blir tøffere for Oilers å dra poeng denne gangen. Hva vet vi om lagene som kommer? Altså, aller først er det jo en hjemmekamp mot Trinec, som de sjokkerte nærmest hockey i Europa med å slå på bortebane i fjor. For å ta Trinec først, hvor mye vet vi om de? Det er ikke så veldig mye du klarer å finne ut om laget, men du ser de har fått tre nykomlinger, og så mistet de han ene spilleren som var her i fjor når vi satt og så kampen. Det var vel for så den største stjerna de som forsvant, var det ikke det, ganske tidlig i fjor? Jo, han var bra, men jeg tror nok at disse lagene her klarer å plukke opp noen nye profiler etter hvert, sånn, så når de har fått inn tre nye, veldig vanskelig å vite historien på dem egentlig. Det er jo litt samme situasjon som Oilers. Det har ikke vært noen gedigne utskiftninger i stallen her i byen heller. Nei, i år har de hatt, det er vel første år de har hatt den kontinuiteten i laget som, eller på lenge, for de har hatt store utskiftninger. De har fått kontinuitet nå, som vi ser, og det kan jo være en stor fordel at de har spilt mye sammen de som er der, og du ikke får de store rotasjonene i så tidlig i serien eller i COL som kommer nå da. Ja, for dette kommer jo fort. Altså, Thorsen har jo ikke hatt mye tid til å sette et spillesystem her, og da er det jo en kjempefordel egentlig at de fleste kan det fra før. Ja, kjempefordel for å komme seg inn under disse retningslinjene som Thorsen driver Oilers på, men når du tenker på det, det er ikke lenge siden vi satt her og de offerte bøtter og sånn, at det går fort disse sommermånedene, så de har ikke mer enn kan reloade seg på i denne perioden de har hatt nå til å starte på ny sesong altså. I fjor så hadde de finsk motstand i gruppen. Det har de denne gangen også i Kalpa Kuopio. Vet du i det hele tatt noe om det laget? Absolutt ingenting. Nei, det er... Skal ikke du være ekspert, Glenn? Jo, men det må være grenser på hvordan jeg kan grave i disse lagene her. Og noen av disse sidene så står det jo ikke engelsk på heller, og da er jeg lost. Det som vi sikkert har visst, det er at det er kort tid til kamp, og i den forbindelse så hadde Oilers et pressetreff, hvor det som skal skje ble diskutert av en del av aktørene. Og et av temaene, det var den korte preseasonen Oilers har hatt. Nei, det er ikke så kort som alle skal ha det til. Vi har jo vært, nå har vi vært tre uker på is, går i gang med den fjerde nå. Det som kanskje er, som er litt uvant for oss, at vi bare får spilt tre treningskamper. Hadde det ikke vært denne Ironman-helgen, så hadde vi antageligvis spilt en eller to kamper den helgen. Men sånn er det, og det tror ingen av spillere sånn savner at vi spiller 5-6 kamper til. Da er vi klare, og det har jo helt siden 26. juli så har vi vært klare for at 20. skal vi spille, og da er det sånn, og da er det hverken kort eller langt for oss. Det er helt ordentlig. Men Glenn, at de finske lagene faktisk, at det ikke står noe på engelsk om disse herrene, gir de faktisk en fordel i Champions League? Nei, jeg er usikker på om de hadde skrevet spillesystemet sitt på websiden likevel, men når det gjelder flerspråklig, så måtte jeg ha gått noen kurs for å skjønne den både finsk eller tjekkisk eller sveitsisk, litt sånn, litt spesielt akkurat det der på de egne websidene. Men 3,5 uke har Oilers vel vært på is. Thorsen er ikke så veldig bekymret over for det, men kunne de ikke da skaffet seg en fordel hvis de hadde kjørt 8 uker på is og gitt blanke sommerferie i Oilers?
Både ja og nei, men jeg tre, halv eller fire uker. Jeg tror Thorosen har kontroll på det der. Om det har kjørt åtte uker. Det er viktig at guttene må snart bearbeide seg og være klar til kamp, at nå begynner dette her tog å rulle igjen. Du må på en måte få en pause i hovedet med selve hockeyen og etter fjorårssesongen og på en måte tenke nytt og bli solten igjen. Du er nødt til å være solten når du kommer ut på her, ellers så er det ikke lett å få til. Vi må snakke litt om stallen til Oilers anno 2015-2016. Det er jo ikke mange nye som har kommet inn. Du har en Nick Brunetår, du har en Jonas Johansson blant annet. Men hva tenker du om det som er kommet til? Hva forventninger kan man ha lov å ha til Oilers i år? Så nå hadde jo Oilers en fantastisk sesong i år, og du kan ikke liksom bare si at dette blir akkumulert, nå blir det enda bedre i år. Det blir tøffere for å opprettholde de resultatene og den leveransen de har hatt fremme. På grunnlag at det, nå alle vet jo hvordan Oilers spiller, da blir gjort noen korrigeringer, de kjenner mye spillere, så det blir tøffere og tøffere for Oilers hele veien. Men nå har de fått inn et par nye spillere, og så får vi se hva det leverer. Ungdomssatsning snakker de også høyt om. Det er nye toner for Oilers, som vel har vært i stor grad et kjøpelag, men vi må kunne få lov å si det. Men nå skal altså disse unge spillerne som er flasket opp i systemet gis mer istid. Kommer vi lett slå ut? Ja, det vil alltid være positivt å satse på ungdommen, og hvis de begynner nå å prøve med å få får de litt mer spilletid, de får en selvtillit, at de ikke blir kastet ut på det, bare sånn prestere med en gang, hvis de ikke sitter på benken, at de har en plan på denne her. De nødt til å ha en plan med de unge her nå, sånn at de må få tillit og trygghet. Men de må jo starte med å produsere noen spillere ifra byen her også. Og så må de få lov å dride seg ut på veien. Det er vel som du sier, det er vel det dette handler om. Ja, altså, her er det å gå ifra ungdomshockey eller juniorhockey og inn i Oilers-systemet med voksne og rutinerte spillere. Det kreves enormt spillererfaring. Det får du ikke løpet av en teorikveld med Petter Thoresen. Det er nødt til å oppleves på isen over en lengre periode. Da kan de unge guttene levere resultater. Og si at folk har gått mann av huset for å kjøpe billetter til den første kampen i Mesterligaen. Det blir kanskje feil. Kjetil Bø i Oilers sa litt om det under det pressetreffet som var på tirsdag. Nå gjorde vi det veldig bra i fjor, Champions Hockey, som gjorde at vi fikk en økning. Vi hadde 3000 på første kampen, så hadde vi 3500 på andre, så hadde vi fullt hus på tredje kampen. Så det er klart det. Jeg tror det er litt sånn at en avventer, og så ser en hva som skjer, og det, jeg vet ikke hvordan. Men i år håper vi at vi skal nå 3000 på første kampen i år også. 1632. And still growing, er det det heter? Still counting, er det vel? Fortsatt to dager igjen da, men klart forhåndssalget på samme tidspunkt i fjor var ikke mer. Så vi ligger på en måte i samme leie som vi var på i fjor, på samme tidspunkt. Men i fjor startet vi med en bortekamp. Hvor mange selger for da? Det har faktisk ikke regnet på. 1832. Nå er du lagt opp sånn at, og det er jo en ting som Champions Hockey har gjort, at vi får dobbelt bortekamp, så du på en måte sparer en reise for å gjøre det best mulig, og det er jo en fordel for oss også. Så jeg tror de skal klare å få det til å gå i pluss i år også. Det er vel solgt om lag 1600 billetter til torsdagens kamp mot Trinec. Er du overrasket? Altså, Champions Hockey League fikk jo en fantastisk finale her i byen i fjor med en utsolgt kamp i den siste gruppespillen, når vi fortsatt kunne gå videre. Er du overrasket at ikke det nærmeste er usolgt allerede? Den diskusjonen hadde vi i fjor på samme tid. Men hadde det? Champions League i hockey er ikke blitt anerkjent, i hvert fall ikke lokalt og generelt sett i Norge heller. Det du sleder med Vålerengen var i samme situasjon, eller Stjerne, eller hva pokker det skulle være. Vi diskuterte det i fjor også. Viking, hadde vikingfotball vært i denne situasjonen, så hadde du jo stått kø herifra og helt Jåttåvågen. Ja, for da får du internasjonale superstjerner som du kjenner på en litt annen måte inn. Ja, altså den vanlige mann i gade og her som er glad i hockey og kjenner Oilers, kjenner hverken hvor de kommer fra, de skal møte, og de kjenner i hvert fall ingen spillere på det laget, og det tror jeg kan ha litt effekten.
Vi må også snakke litt om formatet i den CHL-turneringen som starter nå, for det har forandret seg litt fra i fjor. I fjor var det 4 lag i gruppene, nå er det gjort om til 3 lag, det er 4 lag mer totalt, fra 44 til 48. Det blir mye mer konsekvenskamper fra get-go. Ja, her, nå ser det ut som altså, på den måten de kan telle poenger med like poeng fremover, så blir det jo liksom internt oppgjør hvor mange, hvor mye du har slått det laget som kan avgjøre henne. Så egentlig her så er det liksom hvert baklengs du slipper inn kan være en faktor på hvor langt du kommer videre. Hi, I'm Derek Brassard with the New York Rangers and watch Hockey Snakkes on RATV. Det kan bli drama. For å si jo litt om de erfaringene som Oilers gjorde seg i fjor med mesterliga-deltagelsen. Jeg så en oversikt som viste det at de hadde vel en omsetning eller en inntjening på 550.000 euro på dette. Og premiepengene i seg selv er jo ikke store, så det er jo åpenbart at dette har jo noe for seg. Ja, det er jo fantastisk. Altså, all inntekt er jo helt topp, og når du kan dra så mye penger inn til dette her på disse kampene her, så det er jo helt fantastisk beløp. Det er jo verre hvis det hadde vært i minus dette her, Anne. Hvor kjekt hadde du da vært med? Så nå får de, ok, får en erfaring, spiller mot de beste lagene, får en bra innkjøring mot serien, og så tjener du penger på det, og så får du være med i sandkassen med de store. Og så er det kjekt for fansen, i det minste de som dukker opp, eller de som reiser på bortekampene. Ja, nå var det jo noen som fulgte med disse bortekampene, og det er jo fantastisk at noen bruker både egne penger og energi på det. For under det pressetreffet klubben hadde, så var Rune Larsen, som er leder i Røfneks der, og han fortalte om en gjeng på 7 mann og en taxisjåfør som reiste til Trinets for å se kamp i fjor. Hvor mange var dere som reiste til Trinets i fjor? Med taxisjåføren var med 7. Med taxisjåføren 7. Ja. Og kanskje traff dere noen andre som skarret bæren også i gangen, men denne gjengen på 7 pluss fikk altså se en kamp som Petter Thorsen til meg har sagt han ikke ved den 5 oppe at vi vant, men det gjorde vi. En fantastisk lørdag i Trinets. Hvor mange reiser i Trinets i år? Vi har organisert tur med 23. Så er det en par grupper som reiser utenom, så vi ble vel rundt over 40. Se på turen nå til Trinets. Så det er ikke det bra? Stor forbedring. Det synes jeg er vanvittig bra. Si litt om hva det betyr for supporterklubben å få være med på de store anledningene. Vi har fått lov å feire noen ting de siste årene. Vi hadde fantastisk opplevelse i hele fjor. Vi hadde mirakel i Roa. Si litt om hva det betyr. Nei, det er jo noe helt annet enn det der reise bort til Oslo og gå på en get-camp. Og få oppleve å reise ut i Europa og se både nye byer og laget spille på en helt annen nivå, føles det som. Når du ser motstanderen, så for supporter er det kjekkeste vi er på. Det er jo de CHL-kampene, og når vi har vært i OA og Danmark på de Continental Cup. Så det er jo de minnene der vi har mest av, egentlig. Det er veldig kjekt at vi spiller hjemme også, men det er noe eget å reise utlandet og se på kamper der. Hvordan skal Oilers slå Otselari Trinec her på torsdaglen? Det blir veldig tøft. Nå har, som vi snakket litt tidligere om, også, at nå vet de hva Oilers står for, og Oilers kjente jo på den følelsen i fjor. Det ble mye tettere, men det viktigste her er egentlig det som vi snakket om hele fjor i Hockeysnakkes. Det er det defensive spillet. Du må slippe minst mulig mål og være kompakt i midtsonen. For å gå litt tilbake til det du innleder med, det handler litt om å vite hva som kommer. I fjor var det jo en situasjon hvor Trinec hadde vel smadret Bern med 7-0 eller noe sånt, og tog vel litt lett igjen på Oilers som tapte klart etter hvert Beide i Finland. Hvor mye har det å si at de... Nå, altså, det er jo ikke noe undervurdering denne gang. Trinec vet hva som kommer. Ja, det tror jeg. Og du ser på de tidligere erfaringene. Ok, du går på den 7-0 mot Bern der, men likevel, nå vet de hva som kommer, og COHL betyr mye, disse COHL-kammer, betyr mye mer for hvert år som går. Det er viktigere for dem. Så jeg tror nok at hjemme, liksom, de sender ikke et lag her bare for å besøke Stavanger og kjenne på 23 grader ute for tiden. Hvem er nøkkelspillerne til Oilers, dersom de skal vinne igjen over Trinec?
Keeper er nøkkelspiller. Og det blir Ruben Smith? Ja, det er mitt valg. Ellers så er det nøkkelspiller over hele linjen i Oilers. Før i tiden så hadde du liksom et par mann du kunne liksom si, liksom, for eksempel gå litt tilbake, Martin Strandfeldt, han skal avgjøre det. Men dagens Oilers utgave så er det tross alt 20 mann skal avgjøre her. Og dette må også være en kollektiv greie hvis de skal kunne slå et lag som Trinec. Du kan ikke gjøre feil mot dem. Neida, det er, altså en feil straffer seg her, enten med en utvisning, eller du får en scoring, eller du får et boxplay. Men i utgangspunktet her så skal Oilers komme ut av veldig bra resultater, både på COL og i serien nå, så det er en lagseier som må til. Sesongens første resultattips, hva blir det på torsdag, Glenn? Nei, torsdag ville jeg vært mye mer optimistisk i fjor. Nå kjenner de hverandre begge lagene. Oilers går nok på sitt første tap på å tape 5-2. Jeg har notert meg 1-4, så vi er litt skeptiske begge to her. Men da gjenstår det vel bare å si god kamp til folk. Det er bare å ta på shortsen og komme i DNB Arena og kikke på, for det blir en fest uansett. Ja da, det blir kanon hockeykamp, så folk må bare møte opp. Takk for oss.